Hey alle sammen, jeg på schönen Backkanalen mit Eltern mein eigen Schied. No kraftig kenner meg som Wolle Lukeban, ein Russer, som sprayer Nino Schklaring in Russland o der russisk talande Nete. No schklarende Utlänninger lehrer oftast Buchmol o folk halutsch po kwa got Nino Schkjär med som Utlänning selig ein som itche bur in Nino Schklan. No skal eg fortelje sogja mi som Nino Schking, kusso eg jeg fra Nino Schkat til Nino Schkjärleik. Hovedet mitt fyllt av skit, lat oss få det ut. Først et par ord om hvorfor jeg lærer mål og mellom andre nordiske mål. Jeg musikkelsker som liker ulik moderne musikk fra 90 år og senere. Jeg klarer å lære meg først tysk og siden svensk grunne musikk. Senere bør jeg å lære de vest nordiske måler. Islandsk og færøysk. Det fikk jeg ikke til, men jeg ble glad i disse målene og begynte å lure på hvordan disse målene har sett ut, om de har utviklet seg på kontinentet. Jeg mente nemlig at både svensk, norsk og dansk var østnordiske. Spoiler, mange år senere visste det seg at nynorsk var svaret. Men da visste jeg ennå ikke hva skillnadene mellom bokmål og nynorsk var. Jeg husker da jeg så noe nynorsk ord på Wiktionary og så at det likna mer på islandsk enn på bokmål, men jeg mente ikke noe om det. Det var morosamt da jeg så for meg boka en sånn tekst til Gatas parlament og trodde det var nynorsk. Men første gangen jeg røynlig møtte nynorsk var da jeg var kjent med prosjektet Storm, det som släppte albumet Nora Vind i 1995 och med sången till Actress Rødt og svart. Jeg visste ennå ikke at det var nynorsk. Jeg trodde det var noe dialekt. Da jeg begynte å lære bokmål i 2015, kom jeg ofte til læreren etter norsktimene med spørsmål om norske dialekter som jeg har etter å ha analysert sångtekster. Dessuten lærte jeg meg sången mellom bakker og berg i stormversjonen utan å vite at det originale diktet hørte til Ivar Aasen. Jeg trodde ikke heller det var nynorsk. Samstundes hadde jeg en venninne som fortalte meg at nynorsk var kunstig og ubrukelig og var hatt av bokmålselever. Vi liker å gjøre nær av nynorsk sammen, og en gang har jeg til og med nynorsk suger på profilbildet. Men jeg var litt eksponert for nynorsk og lærte meg islandsk, så jeg merker likskapene. Men det enda bare i vitsene om at meningen med nynorsk var å hjelpe meg gjette islandske ord. Ting brygde seg da jeg skulle til Norge og fann ut at jeg skulle bo med en vestlending. Da begynte jeg å lære nynorsk for å forstå henne og andre dialekttalere bedre. Litt senere begynte jeg med dansk for å lære den eksotiske danske uttale, og jeg merket at bokmål hjelpte meg med dansk, men jeg trodde at bokmål bare var påverket av dansk og ikke stamma fra dansk. Samstundes oppdaget jeg som Rammstein-fan det norske bandet Ramsund, som sång Rammstein-sånger på nynorsk. Og jeg liker Ramsund så mye at jeg skjemte om at Ramsund var meningen med at nynorsk fanns. Da jeg kom til Norge i 2017, helt jeg frem med bokmål og dansk og møtte nynorsk folk. Det var et litt traumatisk øyeblikk da jeg har lært meg i bokmålsundervisningen at nordmenn uttaler i like måte som i like måte for å
likna på danskar, men jag fick veta att danskar uttalade som i limol. Slik började jag och ana att bokmål bara var en efterlikning av dansk som saknade den exotiska danska uttala. Jag helt fram med bokmål i ett år, men jag började vara tråkig av det och lägga särskilt märke till nynorsk och dialekter och bytte ändeligt till nynorsk i 2018. Så, för att uppsummera. Jag lärde nynorsk för det första för att förstå dialekttalare, för det andra grunden nynorsk musik som till dömes Ramsun, och för det tredje för det är unikt som det sanna västnordiska brödramålet till isländsk och färöisk och är det rotnorska målet. Tack för att ha sett videon till änden och jag vunnar det var intressant eller nyttigt för dig. I så fall lika del och tinga kanalen.